Ja, nå har jeg fått besøk i studio til en jente som ikke bor så langt unna her jeg driver. En birejente som heter Astrid Ekern. Hei på deg, Astrid. Velkommen til studio. Hei, tusen takk. Veldig kjekt å være her. Ja, koselig å ha deg på besøk. Du holder jo deg i distriktet her, og du er forholdsvis ung, men du har drevet med musikk i ganske mange år likevel. Har du ikke det? Jo, takk for at du sier at jeg ung. Jeg begynner jo liksom å nærme meg 3-0, da. Men har 3 år hatt, heldigvis. Jo, jeg driver med musikk ganske lenge, nå. Jeg begynte jo det å støtte drive med musikk, for sånn, det er en klisjé å si det, men det er noe sant. Og så gikk jeg på musikklinja på Gjøvik, når jeg begynte på videregående. Og så etter det så reiste jeg til Kristiansand, og så har jeg studert rytmisk musikk der da, med rytmisk vokal. Og har jobbet, det var der jeg startet bandet mitt, som nå går under mitt navn, Astrid Ekern, som er en veldig fin gjeng med musikere, som jeg er veldig glad i å spille med, og så spiller vi låter som jeg har skrivet. Og så har det resultert i at vi nå i år kunne endelig slippe da et album, så vi slapp debutalbumet vårt nå i 2017. Det er veldig stas. Ja, og hvordan stil vil du si at musikken her ligger under? Hvis du ikke har sett den i en slags musikals bås? Ja, den i den ekstremt gigantiske båsen popmusikk. Det er popmusikk, det er med ekte levende instrumenter. Så der skiller vi oss kanskje litt ut i 2017 at det er veldig lite annet enn det som en kan se når en ser oss spille. Vi har ordentlige instrumenter og ja. Alle spiller selv, litt noe data, eller ikke ting? Lite data, altså. Vi har vel en nei, vi har ikke noe data. Null data. Jeg er litt sånn vrang på dette, så jeg vil ikke ha noe data. Det er veldig enig i. God holdning det. Men nå er du ute med nytt album. Kan du si litt om den plata? Ja, det er debutalbumet vårt, som heter Let's Call It A Day. Det er tittelen på låten på plata. Som er et album som består av 10 låter. 10 låter som jeg har skrevet opp gjennom disse årene i Kristiansand og frem til nå. Og det spilte vi inn i et studio på Sunnmøre, på Giske, som heter Ocean Sound Recordings. Så vi var der i et fantastisk flott studio som ligger helt ute i havgapet på Giske, og hadde det veldig kjekt der jeg var spilt inn de låten. Og hadde en fantastisk produsent som heter Henning Svoren. Mm. Og du har altså skrivet alt selv, så er du en ivrig låtskriver. Ja, det stemmer. Jeg skriver tekst og melodi og tar meg på øving, og så arrangerer vi ut sammen da, i bandet, så alle får en fin eierskap til det. Skriver du om alt mulig, eller er det egenopplevde ting, eller er det sånn litt av hvert du skriver om i tekstene dine? Det blir litt av hvert. Det er vel ikke til å komme utenom at det blir litt sånn kliss og kjærleik, og så blir det litt liv generelt. Og så har jeg funnet at jeg har et par låter som handler om at den må prøve, og at det er dumt å klage hvis den ikke har prøvd. Du sier noe der. Den hørte først, den heter Trapped. Kan du si litt om den? Ja, Trapped. Oi, den er en av dem jeg ikke pleier å si så mye om. Jeg synes det er vanskelig. Trapped, den handler litt om å føle seg fanget i litt egne prinsipper kanskje, men å være litt fanget i en situasjon, men egentlig være klar for å komme seg videre, og håpe at folk kan vente litt på en. Ja, men det er en fin forklaring det, må jeg si. Ellers er det jo 10 låter her, vi skal høre en til etterpå, men du skal vel ut på litt konserter og turnere snart, du kan jo si litt når du skal gjøre nå resten av 2017. Ja, det neste som kan skje nå, det er at nå i disse dager så driver jeg og spiller inn litt i studio. Jeg driver og spiller inn en julelåt som jeg skrev for noen år siden, som heter Christmas Time, som er en veldig positiv julelåt som handler om det jeg synes er koselig med jula. Og den er en del av en konsert som jeg lager sammen med min søster Ingunn og våre kusiner Hilde Kristin og Maria Brabrand. Og vi har et prosjekt som er Brabrand og Ekerns julekonserter, som vi skal invitere i år. Det er 5. året vi skal lage julekonserter i år. Og da skal vi ha konserter på Gjøvik og i Oslo, i Lovisenberg kirke og i Fjellhamar kirke på Lørenskog. Så 9. desember så starter vi den bitte lille 3-dagers-turnéen vår på Gjøvik i Gjøvik kirke. Og da kommer Christmas Time til å være med på repertoaret. Jeg har fått godkjent det av musikalsk ansvarlig, som er kusina mi. Ja, men det blir nok bra. Du sier at du har en søster som gjør musik også, så er det skikkelig musikkfamilie du kommer fra, altså. Ja, det stemmer. Vi er nok en klisjé. Jeg vokste opp i en musikalsk familie, så nå har vi sånn musikalsk slektstreff i desember. Ja, men når jula er over, 2018, har du noen foreløpige planer da? Litt tidlig å si noe der, kanskje?
Ja, det første som skal skje i 2018, det at vi skal ha noe så fantastisk, noe som rein øvingshelg med bandet, der vi skal øve på nye låter. Jeg var så heldig nå i sommer at jeg fikk være med søsteren min på en skrivetur til Berlin, der vi var en uke i Berlin og skrev nye låter. Litt til hvert vårt prosjekt den gangen her. Og da fikk jeg skrive noen nye låter til mitt band som vi skal øve på i januar, så jeg gleder meg veldig til å ta med nye låter til bandet. Ja, da kommer kanskje et nytt album til slutt da. Ja, vi må satse på det. Jeg kan ikke gi oss etter første. Nei, jeg synes ikke det. Men tida begynner å fly fra meg, Astrid, så vi må avrunde her. Men du har valgt ut en låt fra plata til slutt som heter Try. Var det den du falt for? Jo, jeg landet på Try. Det vanskelig å velge. Jeg liker jo alle ti. Men Try, den valgte jeg. Det en låt som handler om... At av og til så må du prøve både to og tre ganger før du lykkes. Sånn det bare. Ja, da får lytterne høre på den, og så får jeg takke for et hyggelig besøk, og så må du ha lykket deg videre, og jeg håper kanskje du kommer flere ganger hvis det kommer mer musikk fra deg. Ja, tusen takk. Takk for at jeg fikk komme. Kjem gjerne at.